I tiår knivet USA og Sovjet mot hverandre i en krig som aldri egentlig ble en krig. Spenningsnivået mellom de to supermaktene var høyt, militære allianser ble dannet, og atomkrig var en overhengende trussel. Det galopperende våpenkappløpet førte til de første satellittene, og vi fikk mennesker på månen. Men det førte også til hundrevis av atomprøvesprengninger og dødelige kriger i andre land. USA seiret til slutt, og Sovjetunionen ble oppløst. Men når vi i dag ser tilbake på denne perioden, er det mye uenighet om hva som var årsaken til Sovjetunionens fall. Var det en brist i den kommunistiske ideologien? Var det USAs fortjeneste? Snublet Sovjet rett og slett i sine egne bein? Var det lederskapet, økonomien, nasjonalisme? Sovjetunionens fall er definitivt en sum av flere årsaker. Men kan man egentlig hevde at våpenkappløpet med USA, som i og for seg selv var selve krigen, også var den viktigste årsaken til at den kalde krigen sluttet? Flere vil nok hevde at den kalde krigen fremdeles foregår. Vi ser stadig USA og Russland på hver sin side i internasjonale konflikter og kriger, for eksempel i Syria. Men for denne oppgaven så vil Sovjetunionens fall bli betraktet som den endelige slutten på den kalde krigen, selv om det er flere hendelser som leder opp til på en måte denne kollapsen, som man også kan betrakte som på en måte begynnelsen på slutten for Sovjetunionen. For eksempel Berlinmurens fall, de diverse atomnedrustningsavtalene, møtet mellom Gorbatsjov og Bush. Men her så vil Sovjetunionens fall bli på en måte betraktet som den endelige spikeren i kisten, og det var da man en gang for alle kunne si at ok, nå er ikke verdensordenen lenger bipolar. Vi har fått én supermakt, den andre har løst seg opp. Og da blir jo egentlig spørsmålet, var våpenkappløpet den viktigste årsaken til at Sovjetunionen falt? En ting vi i hvert fall kan konkludere med er at Sovjetunionen tapte ikke for USA fordi de hadde utviklet for dårlig våpen. Begge sider hadde derimot utviklet så gode våpen at de ikke engang kunne bruke dem. Så måten våpenkappløpet kan ha ført til Sovjets kollaps må ha vært gjennom å få økonomien til Sovjet til å kollapse. For å forstå hvorfor Sovjetunionen kollapset, så kan det være nyttig å se på teksten til en som heter Herb Meyer. Dette ble faktisk skrevet i 1983, og det var en konfidensiell memo som ble lest av blant annet president Reagan. Han her var assistenten til den øverste direktøren i CIA for øyeblikket, og han forutså Sovjetunionens fall 8 år før det skjedde. Han skriver blant annet at Sovjetunionen har feilet med å bli et land, for selv etter 66 år med kommunistisk styre, så er Sovjetunionen en slags 19. århundre empire, på en måte litt sånn romersk rike, og det er mange nasjonale grupper som lever innad i Sovjetunionen, men russere er på en måte den dominante gruppen da. Og ingen av de ulike nasjonale gruppene er på en måte fornøyd med den situasjonen de er i, og alle har på en måte et ønske om politisk og økonomisk frihet. Så nasjonalisme vil jo her kunne virke som en splittende kraft. Og han skriver videre at «It's hard to imagine how the world's last empire can survive into the 21st century except under highly favorable conditions of economics and demographics». Og det eksisterte ikke i Russland på det øyeblikket. I 1983 så hadde vi allerede gjennomgått The Turn, som var på en måte et fall i oljeprisen. Og derfor skriver han også at «That are conditions that do not and will not exist». Så han så allerede for seg at Sovjetunionen kom til å gå under, fordi de ulike nasjonale gruppene ikke lenger kom til å ville være en del av Sovjetunionen når økonomien gikk nedover. Og dette fikk jo Herb Meyer fullstendig korrekt i, for 8 år senere så splittes jo Sovjetunionen opp i disse mindre landene, hvor du ser at de ulike nasjonalitetene har skapt på en måte sin nasjonalstat. Og der har vi en stor forskjell fra hvordan Sovjet og USA var bygd opp. USA var en samlet nasjon, de hadde en felles nasjonalitet, og det manglet man i Sovjet. Og da så har man hele tiden disse interne på en måte, intrigene og de interne konfliktene som oppstår mellom ulike nasjonaliteter, når du har på en måte en dominant gruppe som prøver å styre over alle. Og det er jo det på en måte, det kommunistiske ideologien bygde på, da du hadde jo en sentralisert makt som styrte over resten. Og her så ser vi jo da til slutt at nasjonalisme blir en splittende kraft, sånn som vi har sett tidligere hos for eksempel Østerrike og Ungarn. Den kalde krigen var jo en konflikt mellom to motstridende ideologier, kapitalisme versus kommunisme. Og
Man kan si mye om de to ideologiene, men på ett område der kapitalismen definitivt viste seg sterkere enn kommunismen, var når det kom til økonomi. Å delta i et våpenkappløp er på ingen måte billig, men der markedsøkonomien til USA på en måte klarte å tjene på våpenkappløpet ved at det skapte arbeidsplasser, det ble bedre sirkulasjon av penger, og det stimulerte økonomien, så ble det i Sovjet et pengesluk. Planøkonomien førte til at teknologien ikke ble kapitalisert videre, og de slet også med å produsere nok andre typer varer til resten av befolkningen, så våpenproduksjonen gikk på bekostning av levestandarden til folk i Sovjet, og de så jo etter hvert at folk i Vesten hadde en mye høyere levestandard enn det de hadde. Så økonomiske problemer er en av hovedgrunnene til at alle disse nasjonale gruppene bryter løs, sånn som også Meyer påpekte. Men det betyr ikke at det var våpenkappløpet alene som styrtet den Sovjet sin økonomi. Noen mener jo, som tidligere nevnt, at problemet ligger i kommunismen, at det var hele denne ideen med planøkonomien som gjorde at det gikk under. Og hvis du spør en i USA, så sier de sikkert at det var deres strategi med å få i gang våpenkappløpet som til slutt førte til at Sovjet ikke hadde penger til å være med lenger. Men hvis vi ser på hvordan Sovjet sin økonomi er bygd opp, så ser vi at den er veldig tett knyttet til prisen på olje, og det er den fremdeles i Russland i dag. Her ser vi en graf over Russlands GDP-inntekter og oljeprisen, og vi ser at disse to henger veldig tett sammen. For som vi ser på grafen, så hadde oljeprisen en topp her i 1979, da invaderte også Russland Afghanistan, en krig som skulle komme til å kaste veldig dyrt. For rett etterpå så stupte prisen på olje, og da stupte også Sovjet sin økonomi. Og det var denne sammenhengen som Reagan og hans administrasjon så og tok utnyttet når de forsøkte å styrte Sovjetunionen. Reagan sa allerede i 1982 at freedom and democracy will leave Marxism and Leninism on the ash heap of history, men det er jo ikke noe imot å få litt fortgang på prosessen, så det de gjorde var å pumpe olje ut på markedet, sånn at tilgangen var større enn etterspørselen, noe som holdt oljeprisen veldig lav, og dette sørget jo for at Sovjetunionen ikke hadde noen inntekter, og når du da har sørget for at de ikke har noe særlig inntekter, så prøvde de da å øke Sovjetunionens utgifter ved å på en måte overrapportere sin egen pengebruk og komme med disse voldsomme på en måte utsagnene om at de skulle sende opp satellitter som kunne skyte ned atomvåpen, bare for å få i gang våpenkappløpet en siste gang, og for å gi inntrykket av at Sovjet ikke lenger hang med. Så mens USA på en måte overrapporterer sin pengebruk og får det til virke som om de utvikler fantastisk ny teknologi, så fortsetter utgiftene å øke i Sovjet hele tiden, mens de i USA egentlig får bli ganske stabile. Sovjet underrapporterer utgiftene sine, fordi de vil ikke vise alt de driver med, og i tillegg så har de ikke noen inntekter fordi oljeprisen er så lav. Og dette er jo det som til slutt fører til den økonomiske kollapsen og kollapsen av hele Sovjetunionen. For som denne grafen viser, så var jo ikke militærutgiftene under den kalde krigen statiske, men disse periodene hvor man bruker mer penger sammenfaller med proxykrigen eller landene utkjempet. Men så her på slutten så har man denne Reagan build-up, som er en stimulering av våpenkappløpet med den hensikten å styrte økonomien til Sovjet. Og det er her Gorbatsjov kommer inn i bildet. Han blir valgt inn som leder av Sovjetunionen i 1985 fordi økonomien går så dårlig, og han har en plan for å prøve å reformere den. Han vil ta inn deler av den kapitalistiske økonomimodellen, men ved å gjøre det så mister kommunistpartiet mye legitimitet, i tillegg så blir makten mindre sentralisert, reformene som glasnost og perestroika fører til kritikk av regimet, og derfor så har mange argumentert for at det er måten Gorbatsjov styrer Sovjetunionen på i de siste årene som fører til landet, eller unionens kollaps. Men jeg vil derimot argumentere for at Gorbatsjov ikke egentlig spiller en rolle i at Sovjetunionen kollapser, men i hvordan den kollapser. For i realiteten så tar han over et synkende skip. Det var på vei ned uansett. Men det Gorbatsjov gjør er at han lar på en måte folk hoppe ut i redningsbåtene. I stedet for å møte Ungarn, altså når de prøver å ta tilbake sin selvstendighet med makt, så lar han det skje. Verdenssamfunnet sitter og venter på at
regjeringen og myndighetene i Moskva skal gå til hardt med makt når disse første statene begynner å bryte fri. Men Gorbatsjov ser at det ikke er en måte å redde Sovjetunionen på, og til slutt så er han også villig til å oppløse unionen. Så selv om det er mange bakenforliggende årsaker til hvorfor Sovjetunionen til slutt kollapset, så er det dette fallet i oljepris som setter i gang den rekken med hendelser som til slutt fører til oppløsningen av supermakten. Det er dette fallet som fører til økonomisk kollaps. Det er denne kollapsen Reagan og USA får verre gjennom sin politikk, hvor de blant annet setter i gang dette våpenkappløpet igjen for å øke utgiftene. Men det er dette tapet av inntekter som gjør at våpenproduksjonen for å på en måte møte kravene til våpenkappløpet begynner å utgjøre en stadig større del av landets pengebruk. Glasset var nesten fullt, og dette blir dråpen som får det til å renne over. Så derfor så kan man gi revolusjonen i Iran og konflikten i Midtøsten ansvaret for Sovjetunionens kollaps. Selv om vi ikke kommer unna å si at det var Sovjet selv som hadde satt seg i en situasjon hvor de var såpass avhengig av oljeinntektene. Og vi så jo nå nylig i Venezuela hvilke konsekvenser et fall i oljeprisen kan få når man har satt seg i den posisjonen. Så Gorbatsjov, han er kanskje ansvarlig for hvordan Sovjetunionen ble løst opp, og USA bidro absolutt både gjennom sin politikk som forverret problemene og gjorde det vondt verre, og gjennom å være det bedre alternativet, det alternativet, det landet, den ideologien som folk i Sovjet så til når de på en måte skulle sammenligne situasjonen de levde i med situasjonen man levde i andre steder i verden, i Vesten. Men hvis vi leter etter svaret på hvorfor den kalde krigen og Sovjet endte når det endte, så finner vi egentlig svaret i et linjediagram. For penger styrer rett og slett verden, og du klarer deg ikke uten inntekter. Takk for meg.